ikke mange som vet hva som har skjedd. Hei, hallo. Hvor er det? Ja, det vet jeg. Hva gjør du? Har du sett han før? Ja, visst. Hvor? Frode TV. Er det denne mannen? Ja. Mother, I love you. Her har vi da en bar. Den er åpen fra 10 om morgenen til 9 om morgenen. Altså 23 timer. Og hva skjedde der? Der har vi mye skumle venner.